Norsk har jeg vist deg hvordan du oppretter et dokument på en Google-disk, og så deler det med andre med muligheten for samskriving. Da starter en, hvis jeg starter på Chrome, og da kan jeg godt opprette en ny mappe. Så tar vi en ny mappe, og så kaller jeg den for Deling er pedagogene. Og så har jeg fått den opp da, øverst. Og da kan jeg høyreklikke på den, og så trykker jeg på del. Og del der. Da har jeg en god del muligheter å justere inn på denne. Nå har jeg muligheten til å, hvis jeg velger denne om til offentlig på nett, eller med kobling, så kan jeg få, få distribuert den uten at andre har brukernavn og passord. Han er åpen. Du kan legge den inn som en piker i et dokument eller sånne ting. Da kan jeg vise i en annen sammenheng. Du kan også legge den på Facebook eller Twitter eller som en Gmail. Så det er, men da lyt du samtidig endre den her, hvis den skal bruke deg oppe. Du kan også kopiere og klippe alle limene og leie den inn i slørning. Men samtidig da må den være endret. Nå vil jeg at den mappen skal være låst, sikret med at bare de har tilgang. Så da legger jeg inn, kjører den inn rettet med e-pedagogene og fkgmail.com, del og lagre. Og kjøre fullført på det. Og så kan man leie inn et eller annet i den mappen, så ikke hun er tom. Og da kjører jeg opprett og et dokument. Og da kaller jeg for dette her med, da kaller jeg det dokument, svarer med OK på den. Og da kan vi her i sammen med den andre skrive litt grann. Og da kan en skrive litt, og så få ting. Og hvis du har et Word-dokument, eller åpner et Word-dokument, så kan en kopiere teksten her. Kopiere den. Og jeg limer den inn her. Og da har jeg... og her er ikke noe lagreknapp, så da den er oppdatert automatisk. Hvis jeg nå bare avslutter den, og så går jeg på Explorer ned, og da ser jeg at jeg har fått en e-post, Gmail, på den andre, e-pedagog. Og her må jeg kjøre en akseptering på den. Legg til i Google Disk. Og da kan en inn og se hva som står der. Og nå kan en inn og kjøre åpne. Da kan vi inn og skrive på den her. Og så da kan jeg lukke den igjen, åpne den inn, og jeg går på Google Drive. Når jeg ser på digitale mapper da, så ser jeg at den endringen er kommet her også. Så sånn kan en egentlig, hvis jeg nå åpner to skjermer. Da har en to sider oppe, da ser en at en er som e-pedagog, og en er som Gersigur, bare for å vise dette. Og hvis jeg fortsetter å skrive her, så vil det komme på begge samtidig. Da ser en at den hin skriver, og så viser det også at den andre er.
Så nå jobber en på Google sin plattform, og dette kan en dele med alle i hele verden.